I serien Gamle Mjøndalsstjerne vender tilbake på treningsfeltet har vi i dag med oss selveste Erik Midtgarden, gammel publikumshelt og svigermors drøm. Ja, det kan godt oppsummert. Ja, det egentlig det. Kan egentlig bare kutte der, kan vi ikke det? Det har hendt en del med deg, Erik, siden du forlot De Bruyne for et års tid siden. Ja, det... Kan du ta et kjapt og bra sammendrag? Ja, ja, jeg gikk jo til Odd. Var der halv sesong og spilte. Jeg var jo involvert I nesten alle kampene. Så ble jeg solgt, eller jeg vet ikke helt hva som skjedde. I hvert fall så signerte jeg for Florø Tallinn. Med lovnader om også å gå til Vitesse etter nyttår. Den kontrakten så jeg aldri noe til. Og ja... Ting ble ikke sånn som det ble forespeilet, og da var det like greit å komme seg hjem igjen. Det var en veldig kjapp versjon. Du sier at du bare våkna om morgenen, så lå det en kontakt til Sina at du skal til Estland? Nei, det var jo litt sånn frem og tilbake da. Jeg ikke fornøyd om å sitte på benken I noen klubber egentlig, og ikke være inne og ute av det Odd-laget, så det var... Det var en prosess som gikk på at jeg skulle prøve å spille på fast plass I tilbringa 2012, og så var det noen klubber som var interessert, men så kom det et spennende tilbud da, fra Vitesse og Florø Tallinn, som hørtes veldig interessant ut, og så, ja, så ble det ikke sånn som jeg ble ikke lovet det. Det ble ikke holdt det jeg var lovet, for å si det sånn. Kjent sak I fotballverden. Hvordan var det å være proff I Estland da? Nei, som jeg sier, at Tallinn og Estland fint for en uke eller en helg, men tre måneder det alene der borte, det litt tøft. Men hyggelig gutt på laget og et godt fotballag. Ble seriemester, det var jo moro. Men det ble lange dager, det gjorde det. Men det jo sånn det å være fotballproff også. Og de lange dagene fylte du med ordentlige kvalitetsbøker og sånt da? Ja, da var det mye... Historie og nei, det var nei, jeg kjeder meg ikke, altså de gutta på laget, jeg fant jo på mye med de, og det var ikke noe problem sånn sett, det var ikke noe kulturkrasj, det var det ikke, det var veldig hyggelige gutter, akkurat som alle andre norske gutter, så det var mange gutter på min alder også, så det var ikke noe problem. Men det tenspillet var vel igjen at det ble mye Playstation, antar jeg? Ja, det klart det, gutter gutter, og Playstation, det en gutteting, det. Ja. Og så har du rett og slett tilbake til Norge? Ja, det stemmer. Siden det ble problemer der borte, så var Lillestrøm, som var interessert før jeg dro dit, jeg kom I kontakt med dem, og da løste det seg ganske greit, og det var egentlig ganske deilig å få det unnagjort ganske fort, I stedet for å sitte der borte og lure den siste måneden på hva som egentlig har skjedd, og hva som skjer med min fremtid. Og hva skjer nå med Lillestrøm da? Nei, der det fullt trøkk I hvert fall. Han handler jo spillere som aldri før, så det blir spennende. Det blir et helt nytt lag, og sikkert en helt ny giv også, så det ser veldig frem til. Og Erik Midtgarden skal spille av hvor enn banen? Det vanskelig å si. Trives jo egentlig overalt, men en indreløperrolle kanskje hadde vært fint. I hvert fall en posisjon på midtbanen det jeg foretrekker, men så lenge jeg får spille, så gir faen. Men nå trener du med Bruyne fordi at... Nå har jeg ikke rørt noen fotball på to måneder, og bare løpt inne på treningsstudier, og det dritkjedelig. Så nå begynner noen lag å trene igjen, og da, siden jeg var I Oslo de to siste dagene nå, så har jeg spurt Vegard om jeg kan kunne trene, og det var jeg hjertelig velkommen til, så det var veldig hyggelig. Du god nå? Ja, det jeg best. Det best, det bra. Hvordan synes du Nima var på de... Nå har jeg bare hatt et par treninger, da. Men... Synes du det har vært en endring på klubben sin test? Du må si ja og si at det bedre. Ja, egentlig så må jeg det, men jeg synes ikke noe sånn. Jeg synes nivået egentlig sånn som det har vært. Nå det sånn at det ikke så mye som skal til før du handler opp I toppen, så at det laget her kan gjøre det har jeg ikke tvil på egentlig. Ja, da tar vi slå oss til ro med det. Ja. En siste hilsen til alle de som ser på dette her. Ja, jeg vil si at jeg hadde to fine år, som jeg sa sist, gjør ikke det? Jo, du sa det, men vi hører en gang til bare. Ja, det var to fine år, og det var utrolig moro å spille her. Det var to morsomste år jeg hatt. Og at jeg kommer tilbake, det jeg helt sikkert. Det bra. Da gleder vi oss til, og lykke til med sesongen I gult og svart. Takk.